Brødet. Hvor brødet? Anden spiser brødet. Anden spiser brødet. Suppen. Jeg har suppen. Vannet. Hvem har vannet? Jeg drikker vannet. Jeg drikker vannet. Maten. Maten her. Jeg har maten. Jeg har maten. Pastaen. Pastaen, takk. Pastaen eller suppen? Pastaen eller suppen? Jeg osten. Katten spiser osten. Hunden spiser ikke osten. Brevet. Har du brevet? Ser dere brevet? Ser dere brevet? Sukkeret. Her sukkeret. Jeg har sukkeret. Jeg har sukkeret. Fisken. Fisken glad? Bjørnen spiser fisken. Bjørnen spiser fisken. Kjøttet. Hvem har kjøttet? Jeg spiser kjøttet. Jeg spiser kjøttet. Kvinnen spiser ikke fisken. Kvinnen spiser ikke fisken. Har de en hytte? Fisk. Hytte. Nei. Ja. Han liker hytta. Har de en hytte? Frukten. Spiser han frukten? Tomaten. Der tomaten. Hun spiser tomaten. Hun spiser tomaten.
Kyllingen. De spiser kyllingen. Vi spiser kyllingen og osten. Vi spiser kyllingen og osten. Spiser du et eple? Boken. Leser hun boken? Hvem kjøper boken? Hvem kjøper boken? Eple. Eple er mat. Spiser hun eple? Spiser hun eple? Det er øl i... Det salt i brødet. Det salt i pastavannet. Egget. Jeg har egget. Hun spiser egget. Hun spiser egget. Avisen. Vi i avisen. Han leser avisen, ikke boken. Han leser avisen, ikke boken. Salte. Har du salte? Vet du hvor salte er? Vet du hvor salte er? Ølen. Ølen er her. Hvem drikker ølen? Hvem drikker ølen? De har risen. Hvem spiser risen? Hvem spiser risen? Melken der. Unnskyld, hva heter du? Hvor melken? Hvor melken? Han har osten. Han har osten. Jeg har egget. Jeg har egget.
spiser kyllingen. De spiser maten. De spiser maten. Gutten og jenta spiser pastaen. Det melk i maten? Det melk i maten? Hun spiser kyllingen og suppen. Hvem kjøper ølen? Hvem kjøper ølen? Kvinnen liker ølen. Kvinnen liker ølen. Vet du hvor saltet er? Vet du hvor saltet er? Jeg har risen. Jeg har risen. Det er salt i pastavannet. Det er salt i pastavannet. De har risen. De har risen.